Tjalla bing bang, YouTube, og velkommen til del 13, tror jeg. Ja, del 13 av Bjabbes La oss spille Minecraft. Start med å si at responsen på disse 10 episoder som jeg har gitt ut så langt er veldig fine. Jeg takker veldig mye, og noen av dere har kanskje sett at jeg ikke gjør alt jeg får beskjed om i kommentarene, men det er ikke fordi jeg ignorerer eller gir faen, det er rett og slett fordi jeg lager flere deler på en gang, så det er ikke, så hvis jeg ikke har gjort det, så er det rett og slett fordi dette er del 13, og jeg spilte inn del 4 til og med 12 i samme slengen. Og da blir det også sånn. Men vi husker sikkert forrige gang at det ikke gikk så fett. Grunnet litt lava. Så vi har hadde heldigvis noe jern liggende i ei kiste. Og det betyr da at vi kan starte, om ikke helt fra scratch, så kan vi ta en liten runde og se om vi ikke finner noe snacks i form av. Og jeg skal nå sjekke for sikker skyld at vi har på, ja, vi har på fiender. Så det jeg tenkte var, jeg er ikke sikker på hvor jeg vil grave hen, men vi har jo dette rommet her, og her har vi noe. Så jeg tenkte, hvis vi graver ned her, og så kan vi sette de der, så har vi en vei opp igjennom. Fucked up. Det går bra. Det er slik som skjer, vet du. Så vi leter da hovedsakelig diamant, har vi veldig lyst til å finne. Det er liksom, det er det skitt da. Så man kan lage noen ordentlige funky saker. Jeg har sett at filmer blir ofte veldig mørke. Og det er bare å klage, men det er fraps som som er lite velvillig, får man vel kalle det. Nå hører jeg en elv i nærheten. Jeg håper ikke den. Ja vel, her ser det faktisk ut som jeg har vært og lagt opp ting selv. Dette er det fra den andre tingen min, tenker jeg. Så tenkte jeg, hvis jeg gjør, så hvis vi heller fester den der, det går ikke. Der. Så kan vi da, hugge litt sånn, så får vi lyset til å vare litt lenger. Jeg har fått min skjerm. Se her, ja, her kommer vi til et sted vi tydeligvis har vært tidligere. Åh, faen. Det feilet jo da ganske hardt, men fortvil ikke. For jeg kan alltid lage en trapp som går opp igjen. Så nå har vi muligheten til å unnsluppe om vi skulle møte på masse faen ned der. Så, hva skjedde med de her? Jeg ser jeg satt opp fakler. Det tolker jeg som et tegn på at det kan. Så husker jeg ikke om det var oppi her jeg har vært, eller om det var der jeg kom fra. Her er det mer av denne lavaen vi er så glad i. Som jeg rett og slett tror vi skal prøve å bare stenge inne, hvis det er mulig. Sånn. Da får
forsvant lyset, men det gjør opp for tapt lys med en fakkel. Her var det gode saker her. Her var det gode saker. Jeg skal sette opp litt lys borte her også, så vi ikke mister... Så vi fått litt jern i alle fall. Det og kull som vi da tydeligvis aldri kunne fått noe. Som jeg da synes ganske kjedelig å grave ut. Men det. Kan du spørre, jeg vet jo at det finnes sånn random generated villages og sånn, visst nok. Om det noen steder man kan... om det finnes... Er det noen hint for å finne det? Her begynner det å bli trangt. Og mørkt. Og jeg synes fortsatt det rart at jeg ikke ser noen fiender. Men som vi så er difficult, så er det på normal. Det jeg redd for nå jo at jeg ikke skal finne veien tilbake igjen. For vi er jo ikke på langt her ferdig med huset vårt, sånn som vi vil ha det. Selv om vi har fått inn seng og vindu, men... vi skal jo da ta et andre etasje også. Neste uke blir det bare... 3 episoder, det kan jeg si nå, for vi kommer ikke til å gi ut en del på 17. mai. Det gidder vi ikke. Kan ikke du feste deg taket som jeg ber deg? Det ikke mulig å feste i taket, nei. Det så dumt det da. Jeg ikke helt sikker på hvorfor jeg lager så usaklig brett. Men... vi skal komme oss litt nedover nå, med mindre dette da er... Med mindre denne... all denne jorda skjuler noe. Det skal vi komme til å se. Oi, vi bruker ikke... sverd tydeligvis, eller vi bruker ikke spade, vi bruker tydeligvis sverdet. Det er dumt å bruke bort på slike ting. Se, jeg har hørt mye rykter om dette, The Nether, men jeg ikke helt sikker på hvordan jeg kommer dit. Jeg mener det var snakk om noe i kommentarer, hvis ikke skal jeg alltid ta en liten tur inn på... The Grand Old Wiki. Det enda med jeg finner et svar der. Sånn. Let's go deeper. Let's go fakkel. Jeg liker noe om hvordan all jorda liner seg opp, så jeg slipper å bytte til spade. Det veldig hyggelig. Oi, jeg er kvakk, vet du. Jeg er kvakk. Der fant vi litt mer kull. For de som er glad i slikt. Men jeg hadde håpet at jeg kunne finne noe... litt mer. Jeg fant jo gull, som jeg dessverre mistet. Grunnet... jeg liker ikke all denne vannlyden, altså. Jeg har på følelsen at jeg snart får ei diger kladdeis med vann i huet. Og det er ikke noe jeg ser frem til. Så jeg hadde min første tilbake til Ground Zero her... jeg hadde min Ground Zero her, vi gikk tilbake til min første Ground Zero her om forrige episode. Fortell litt om det var jo
Oh god. Jeg tror kanskje lyden kom derifra, sånn cirka. Men det er jeg ikke sikker på. For faen. Så det er så. Men jeg tenker på om så er jo dette... Jeg sa neste uke, men det er faktisk i morgen, det er 17. mai. Jeg tenker på. Jeg må tenke fremover, så det er ikke, det er ikke bestandig like lett. Dette evinnelige kullet. Tydeligvis er kjekt å ha med seg. Og så må det være grenser hvor mye kull man trenger, kontra hvor mye trær man har. Men altså, hvordan er det egentlig man finner ting, ja? Det skjønner ikke jeg. Altså, jeg skjønner at du må grave etter det, da. Jeg er ikke en åndsamøbe, men altså... Men noe må man gjøre, da. Ja, ja, ja. Nei, dette blir mye graving. Og ikke noe virker det som. Så jeg lurer på om ikke dette er et like god sted som hvor som helst det annet. Og rett og slett avslutte dagens epidose. Og da vil jeg bare... Nå er det lave nærheten. Så da siden da, hvis jeg husker riktig, er 17. mai i morgen. Så vil jeg ønske deg som ser på en riktig god 17. mai. Nyt dagen, feir din frihet. Og en diskusjon som er oppe hvert år, som jeg gjerne vil... Ja, siden en diskusjon er oppe hvert år, så vil jeg gjerne... Vil jeg gjerne ta opp den her nå, for den, det virker som det har vært en diskusjon som har vært ute hvert jævla år. Hvis du som ser... er av utenlandsk opprinnelse, og kunne tenke deg å ha... Der var det lava, ja. Da går vi litt bortover i stedet for. Hvis du som ser på dette er av utenlandsk opprinnelse, og kunne tenke deg å bruke ditt eget flagg i morgen, så har du min fulle rett til å gjøre det. Jeg synes det bare er hyggelig å se at... andre land også vil være med og feire Norge, samtidig som du kanskje vil feire ditt eget, og hvor du, dine røtter er fra. Så hvis du velger å gjøre det, og noen kjefter på deg for det, så skal du si det at Bjabbe på internett, han har sagt det er greit. Så får du heller direkte det til meg. Og der var piken ødelagt. Så jeg er glad i dere, og god 17. mai, og... god helg, siden det da blir ukas siste episode. Og god alt mulig. Så ses vi igjen på mandag. Så tjallaveis!